venstre. Her sitter den unge damen med tekoppen til venstre og har en katt i fanget. Og ser dere hvordan den, det prosjektet, dialogen mellom jenta og katten, det blir det mest spennende i hele bildet. Den ser at hun har fått til en slags samtale mellom katten og personen. Og katten ser, brer seg jo ganske godt ut av hana og den spørsmål. Hun har en form og en måte å male på som er full av detaljene og som